Deriverte av ln x. La oss finne den deriverte av funksjonen f av x lik ln x. Og måten vi gjør det på er å ta utgangspunkt i den definisjonen av den deriverte til en funksjon. Så med f av x lik ln x så setter vi ln x inn her, utfører den grenseverdien. Og det er litt teknisk, derfor så hopper vi over de 4-5 linjene som trengs. Og bare går rett på resultatet, nemlig at den deriverte av f av x lik ln x, det er 1 over x. Og dette her er et resultat som vi bare skal huske å bruke flere ganger i løpet av dette kurset. Men det som er viktig er, som sagt, å vite at måten vi kommer derfra til dit på, er via definisjonen. Så la oss ta et eksempel på hvordan vi kan bruke denne regelen. Vi har f av x er lik denne funksjonen, og la oss finne en deriverte. F derivert av x, det er det samme som den deriverte av f av x, som er hele det uttrykket der, x minus ln til x i andre pluss 1. Så tar vi og deriverer ledd for ledd. Det er en deriverte av x med hensyn på x er jo 1, minus den deriverte av det neste leddet, som er ln til x i andre, pluss 1. Vi vet at den deriverte av ln x er dette, men vi vet ikke hva den deriverte av ln til x i andre pluss 1 er, for det står jo ikke det samme inn i argumentet der som det gjør der. Så derfor så kan vi nå bruke kjerneregelen som vi har lært om i en tidligere video. Og da vil vi definere med den her som u, altså at u er lik x i andre pluss 1. Og da sier kjerneregelen at hvis vi har en funksjon f derivert av x, så er det samme som g av u derivert, u derivert. Så la oss gjøre det. Da får vi 1 minus d ln u du gange u derivert. Men ln til u derivert med hensyn på u, det er jo akkurat på den formen. Bare at jeg har skrevet f av u i stedet for f av x. Så det her blir 1 over x i henhold til den regelen. For nå står det bare ett argument inne der. 1 minus 1 over u. Og så skal jeg ta og derivere x i andre pluss 1 med hensyn på x. Og det er relativt enkelt, for det er 2x. Så da blir det her 1 minus 1 del på u gange 2x. Og helt til slutt så bare setter jeg inn for u, som er dette, som er lik 1 minus 2x delt på x i andre pluss 1.